før vi fortsetter med programmeringen, så vil jeg at den er kula, eller den skal bli mindre enn det vi så i sted. Så hvis jeg nå går tilbake til design der, og trykker på den sprite type 1, så kan jeg sette størrelsen på den med height og width her. Så hvis jeg da, la oss skrive en 20 der, og 20 der, så vil den spriten bli mindre. Det kommer andre innstillinger som vi skal se på etterpå. Så går jeg tilbake til Blocks der. For å få en sånn sprite som inne i denne spritetypen til å dukke opp, så må du gå på Add Remove her nede på Canvas Blocks. Så tar jeg og drar ut den der spritetype 1. Lag en sprite av type 1, altså en sånn kule. Og sett den på X er lik 100 og Y er lik 100. Så hvis vi går tilbake til designen der, så er den plasseringen den i forhold til denne stagen. Og stagen, akkurat nå, den er 450 høy, piksler høy, og 300 piksler bred. Og de blokker der. Det du ser det er at X og Y her, det har fått en verdi, men man må bruke de blå tallene for å få det til å virke ordentlig. Går tilbake igjen til design. Og den stagen. Helt øverst her oppe i venstre hjørne, så har du 0,0. Der er x lik 0 og y lik 0. Når du går lenger ned, så blir y-en større og større, helt til den kommer til 450 her nede. Og når du går lenger mot høyre, så blir x-en større, helt til du kommer til 300 der borte. Så omtrent midt på skjermen, det vil være halvparten av de to verdiene her. Altså at y er lik 225, og x er lik 150. Så hvis jeg vil plassere en sånn spritekule eller partikkel der midt på skjermen, så må jeg ha på x 150 og y 225. For å få det til å virke, så må du bruke de blå matteblokkene for tallene. Da kan jeg bare duplisere den der. Høyreklikk, duplisere. Og 225. Så det den første programmeringen her. Så nå går vi på design, og så tar vi en preview. Da ser du at den lille partikkelen, som mindre enn den vi hadde i sted, dukker opp omtrent midt på skjermen. Men det jo ikke bare det jeg vil skal skje her. Jeg vil jo at den der partikkelen skal ikke bare være en partikkel, men la oss si 25 partikler, som dukker opp på helt tilfeldige plasser på skjermen. Og hvis du skal få ting til å dukke opp på tilfeldige plasser, så må du bruke matte her borte, og så Random Integral From. Altså vi putter den inn der, og så tar vi bare den der, blokker, og så putter den inn der, så vi får en blå blokk der. Jeg vil at den x-en den skal gå ifra, la oss si 25. Det er litt mer enn bredden, skal vi si halvparten av bredden til denne spriten er, 10, så vi la oss si 15 da. Så x kan gå fra 15 til 300 minus 15, 285. Da vil den lage et tilfeldig tall for x-en der, hvor den skal være plassert i bredden, fra 15 til 285. Så bare dupliserer jeg den der random integer-blokka, og så putter jeg den inn der. Fjerner den. Den skal også gå fra 15, men den maksverdien er jo 450 der, så 450 minus 15 er 435. Ikke 25, men 35. Så da vil den ene partikkelen der, den vil du da plassere seg på tilfeldige plasser hver gang du trykker på preview der. Forskjellige plasser.
som du ser. Men vi skal ha 25 sånne, så vi må finne en metode for å få 25 sånne partikler på skjermen. Det ser vi på neste video.